minste langrennsskiene vi har. Og forhåpentligvis passer skiene for 6 år gamle Lerke som synes skiturer er. Fritidsetaten, vi har det sånn at vi skal skape rom for begeistring. At det skal være mulighet til å komme seg ut og låne og bruke natur, uten at det at du må ha utstyr selv skal være noe begrensning da. BUA er en sånn gratis utlånsordning for turutstyr og ski og skøyter, alpint og langrenn. Utrolig bra tilbud, altså. Enkelt, fantastisk service. Det er i hvert fall helt sikkert. God respons. Vi fikk låne alt utstyr vi trengte, og hadde god glede av det, altså. Ved at de utnyttet seg av tilbudet, sparte familien en god del penger enn det de gjorde i fjor. Jeg tror det var rundt om 2000 som vi hadde. Ja. Så vi er veldig, veldig takknemlige. Det er mange som ikke vet om tilbudet på BUA. Her er det for å utforske for første gang. Jeg visste ikke om det. Er det noe du kan se for deg at du kommer til å gjøre i fremtiden? Ja, helt sikkert. Veldig bra tilbud. Lilla, hva er det, jentefarge det, eller? Nei, det finnes ikke jenteverger og gutteverger.